Da er det Liv Gustavsen, FRP. Takk. Kort fortalt, Nes FRP er opptatt av arbeidsplasser, næringsliv, eldreomsorg, psykisk helse og ikke minst eiendomsskatt. Eiendomsskatt er og blir en usosial, feig skatt som rammer veldig skjevt. Vi mener Nes er et sted for gode tradisjoner og en sterk tilhørighetsfølelse. Det skal være et sted du kommer hjem til. Samtidig så skal du ha muligheten til mye forskjellig aktivitet. Derfor så må vi styre riktig og legge til rette for at man ønsker å velge Nes. Vi i Nes FRP mener at arbeidsplasser og næringsliv er veldig viktig i de kommende årene. Så ikke Nes bare blir en pendlerkommune som har liv i gatene 2 timer på lørdagen. Vi som politikere har ansvar for å legge til rette for at gründere skal tørre å satse i Nes. Vi må også ønske små og store bedrifter velkommen og være en ja-kommune. En kommune som det er lett å etablere seg i. Men man må jobbe aktivt for å få bedrifter til Nes. De kommer ikke av seg selv. Vi må fortsette å satse på kulturlivet, slik at folk velger det tilbudet her, med små og store møteplasser for alle aldersgrupper. Nes FRP mener at i enhver sammenheng så er det innbyggerne som skal være i fokus. Det å være seg skoleelev, sykehjemspasient, eller arbeidstaker, eller en som går hjemme med barn, eller en som har falt utenfor arbeidslivet. Vi trenger styringsdyktige politikere som tør å stå i tøffe og krevende vedtak. Ja, da får jeg gi meg her. Jeg kommer sterkt tilbake. Takk.